sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Jeg sitter her igjen med Caroline, som dere så i min tidligere video, mobilsnok, eller en litt gammel video nå. I dag så skal Caroline få lov å sminke meg, som ikke mange folk får lov til. Men, altså, Caroline er ikke den mest sminkete personen i denne familien her, kan man vil si. Ikke opptatt av det, og ikke sminke seg så mye heller. En gang i halve året, sikkert. Ja, Caroline skal få vise sine sminkekunnskaper uten hjelp av meg eller noe. Jeg har bare lagt masse forskjellige sminker, og hun må finne farger og alt selv. Jeg har bare lagt masse dritt foran henne. Så hun skal egentlig bare få leke seg litt, og så får vi se hvordan dette blir. Jeg kommer til å utsette hele truen mitt på dette her, så jeg skjønner ikke hva gjør dette. Men uansett, så må du huske å trykke på subscribe hvis du ikke har gjort det fra før, og husk å legge en tommel opp, eller like, eller kommentere, eller et eller annet, sånn så det er ikke skjønner hva jeg mener. Ja. Så hvis dere er nysgjerrig på å se hvordan Caroline sminker meg, så er det bare å følge meg videre, så virker at dere liker videoen. Og så kan jeg egentlig du bare begynne. Velge. Ok. Og finne selv hva du skal begynne med. Skal jeg bare tryholde så mye? Jeg skal gjøre det beste jeg kan nå. Okay. Greit. Da begynner vi enkelt med en concealer. Bare... Så du ikke ser litt på hva produktene er først? Jo. Makeup glow up bronzer base. Det var mye bronzer da det. Den er akkurat fra. Her er dette her er Jeffree Star, sant? Ja, og her er det noen concealer. Hvor er det du tar concealer da? Jeg tar noen av øynene dine. Det er under øynene mine? Ja. Er øynene mine der nære? Nei. Jeg skal ikke... Satan mye du bruker da. Trenger ikke tømme concealer med liksom? Nei, ok, unnskyld. Lys concealer på kvisten mine. Ja. Skal du fremhøve det du, eller? Nei. Det er ikke så... Nå har du ikke... Den er ganske lys jo. Ja. Ja, den er ganske lys. Ok, vi får bare dekke med noe mørkt litt på da. Ok. Skal vi blende litt med lysblender? Ok. Ok. Og vi ser opp. Faen, du dreper i øynene mitt, du. Dekker den godt, eller? Ja, det er jævla bra. Bare det ble litt sånn. Hvorfor tar du det før andre ting, da? Før andre ting? Fordi det er grunnlag. For sminkebasen, er det? Jeg bare sitter på venninne mine og sminker seg. Tar de concealer først? Jeg vet ikke. Jeg ser på de etter en halvtime, liksom. Spør om de er ferdige, vi bruker så jækla lang tid. Carlines make-up class, dette, ja. Hva er det du får å spørre etterpå? Etterpå? Ja, jeg skal gi deg tips. Sånn. Ja, smink videre, du. Ser du, altså... Du ser, du er jo ikke hvitere enn meg, jo. Kan jeg ta dette oppå igjen, liksom? Du tar ikke den på trynet mitt. Jeg tror du er nede, da. Dette er concealer. Ja, ja. Men du er helt idiot. Ja, altså, jeg er... Ja. Det tar en pulle opp, da. Ja, Kim, altså, Kim av oss bruker smink daglig, da. Du, hva er dette her, da? Det er jo foundation. Er det? Det var dritsverka i opplegget dette, da. Dette vet jeg. Jeg skal ta på dette. Jeg får blende ut litt og litt. Jeg har fått øyevipper på øynene mitt også. Ok. For å få kjevene til ledd nesten. Jeg er så vidt borte deg. Så vidt borte? Jeg taper ikke så hardt. Det er bare når du skal nappe brynene mine. Jeg vet for jeg må beltes fast. Det er jo ikke mer for at du pingler. Pingler? Det er jo drapsmaskin det du holder på med. Jeg har klør i brynene, vet du. For faen vi utslett, sikkert. Du får ikke utslett, du må gi deg. Jeg tar bare på ting du har blitt sponset eller kjøpt med. Et sponset, okay. Faktisk. Alt? Nei, så jeg vet ingenting sponset, nesten. Åja. Så min ikke kjøper jeg selv så mye. Er det jævla dyrt? Ja, alt får meg fine. Og du lar meg bruke opp sminken din på dette? Ja, jeg har mye mer sminke, så bare bruke opp du. Vet du hva? Jeg har faktisk blitt sminke i går, da. Hva har du da? Jeg har en ødelagt, hva heter det? Sånn som gjør glitter i fjeset. Highlight? Ja. Hvorfor har du lagt den med seg vaken? Jeg vet ikke. Jeg bare fant den litt knust, liksom. Opp, altså, ikke korken på alt, typen, så er det... Palett? Sånn...
Sponsor? Nei. Er det ikke palett? Jeg snakker om denne vippetingen her, jeg. Sånn kork. Eller... Det er palett, da. Ja, palett. Det var sånn gull palett i forhånden, faktisk. Slik. Slik, ja. Det skulle den. Ja, det var det, faktisk. Det var rosa gull, og da følte jeg meg fancy, du. Hvor sminker du ikke, eller sånn? Hvorfor ikke? Ja. Det er fordi du har ikke sittet sånn hver dag. Så jeg tror jeg skal forholde meg til det vanlige greier, tror jeg. Det hadde vært løy da. At jeg hadde gått med sminke? Det var faen så løy første gang jeg så deg med sminke. Og hvordan jeg så det? Nei, jeg sa det var faen så løy så deg første gang du hadde opp med sminke. Fy faen, det var løy. Hva hadde jeg tok på da? Nei, det er venninne av sminke, jeg hadde et eller annet. Ja. Fy faen, det var komedie. Komedie var jeg så ut som, jeg vet ikke hva jeg så ut som en gang. Nyfødte leker sikkert. Nå venstre det venninne, men... Det var ikke du. Sprekkaste. Sprekkaste. Jeg vet hvor mange som sminker deg, jeg. Jeg vet. Hun er den eneste som sminker meg også. Skal du ta meg? Jeg roer. Er dere enig med deg? Jeg tror du må gå dusjen litt på, Therese. Jeg vet ikke på sjokolade. Hva synes cake er det da? Hæ? Kvit? Cakey, sa de. Hva er det for noe? Hva betyr det, liksom? Snakker jo så innviklet. Cakey. Bare litt forsiktig med det jeg var der, for jeg begynner ikke å øye på det. Asj. Så jeg i hvert fall ikke stopper det. Sånn. Sånn. Klar for å gå til byen! Jeg skal bruke denne. Jeg vet ikke å ødelegge hvordan den er. Ja, vi har det. Ok. Åh, satt. Oi. Vi ser hvem som skal se som julanissen, ikke sant? Julanissen? Du snur meg han jo. Ja, det var litt samme faen. Jeg tror jeg skal tape litt av meg. Jeg lukker trynet, jeg. Herregud, jeg taper til meg, og så bare dør du. Nå tror jeg du skal puste deg inn, for da får du kvitt i lungene. Ja, innlegg på sykehuset er kols etterpå. Kols? Da er det for tett lunge, heter det. Hvorfor tapper du det? Skal jeg gjøre sånn, da? Ja, til faen, jeg bestemmer ikke, jeg bare spurte deg også. Jeg vet ikke, jeg har ikke sittet på sminkevideoer. Har du aldri sittet på sminkevideoer, eller? Ikke min gang? Jeg har sett en av deg. Ja, hva var det med den andre som vi skremte deg vekk, eller? Nei, du skremte meg ikke vekk. Jeg bare... Du har bare halsen min, eller du har ikke tatt noen ting på halsen min? Vet ikke, jeg synes det er halsen din omtrengt. Ok. Helvete, du er litt chillet. Bittelitt. Jeg er jo litt, hvis du ser i den der, så er det at jeg er litt kvitter der inn. Ja. Men ikke mer, jeg er kvitter enn deg da. Men... Ja, det er du, men jeg er ikke brun i ansiktet, fikk jeg ikke. Så gjør et eller annet, eller ikke bare gjør ingenting? Du ser noe. Ja. Dette kan jeg. Men du har jo tønner, da. Ja, jeg gjør det. Jeg forteller deg en løgn ting. Ja. Den bronzeren du bruker nå, bruker som pudder. Hvordan skal jeg bruke det som pudder? Fordi det funker faen min dritbra. Funker den dritbra? Mhm. Fy faen, det er dårlig om det. Jeg har spist chips. Jeg lukter på paprika lange vei. Hva er det jeg alltid skal på? Nei. Nei. Jeg er ikke verdig. Så tenkte jeg at... Hvorfor tar du frem sånne lyse ting når du vet at det ikke skal brukes på deg? Det er unødvendig. Det er derfor man... Jeg lukter den enkelt. Jeg lukter plastikk. Ja, han er jo en plastikk-tuba da. Hva er det derfor man da? Bonix Colors Face Premade. Dette er noe som skal ha før på sminke og sånn. Dette vet jeg jo. Du tror ikke på det? Fordi jeg ikke så gammel for noe. Du holdt sånn... egentlig på den da, du vet det. Jeg mener jo sånn gjennomsiktig gelé. Sånn som tar brunnen for å... Sånn som kanskje... Du tar jo nødt til våpen og sånn, du vet jo at det ikke er brunnen gelé. Det er brunnen gelé. Skal du ikke ta noe på brunnen min, eller gjør du det etterpå? Jeg gjør jo det etterpå. Må jo få det greia din på plass da. Gjør du det med en brunnsle, ja? Ja, eller få litt sånn... Må sitte stille, du vet. Gå ta det brunnen min ned, egentlig. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke. Skal jeg sitte de opp da? Greia de opp. Åh, det blir jo faktisk litt bra det. Bare ta det litt, oi. Litt sånn... Litt nye. Sånn! Sant? Bra. Nå fikk jeg jo oransje brunnen. Men... Alle har den. Skal jeg ta en ting i senere? Nei, det går fint. Det gjør de ferdig, alt du på seg. Fordi jeg føler jeg gasser deg. Sånn som du holder pusten, liksom. Ja, gjør du. Ja, men du må jo ikke. Nei, for da smatter du så jævlig.
Jeg smatter ikke. Gi deg. Det har jeg aldri gjort. Vent. Hva skal du ha da? Nå skal vi ha sånn pen på. Har du, dette skal jeg bruke. Dette er bra for henne. Og så trenger jeg voldsomt svarte, eller? Oi, nå bruker jeg den. Nei, ikke bruker den. Ok, bruker den. Det er concealer, men... Er det en Maragos? Kan jeg bruke den? Hva er det for min del? Nei, men det er ikke bra. Bruker den. Har dette sånn kostum? Da må jeg gå opp uten. Jeg blir litt sånn svåret, egentlig. At jeg vil se... Oi, ja, bli ferdig med en bryn. Ja, her er sånn pen når vi spiller det. Jeg kanskje skal markere den inn, så jeg kan holde meg innenfor byen. Ok. Dra litt opp. Ikke dra for mye opp til å krenke den. Ja. Jeg er så skjeil. Jeg vet ikke helt deg, altså. Vent. Heldigvis ikke. Hva er det jeg holder på med? Kan man lage en sånn video der du prøver en av mine ferdigheter, så du kan suge litt på YouTube, og ikke bare jeg. Som hva? Sånn stuping. Stuping. Stuping er jo stupa, krogga. Jeg mente sånn stuping i baderollen da. Jeg er jo stupa da, jeg er jo ikke helt noob. Ja, så du bare var 5 meter, kan du det? Ja. Hva, 5 meter enn du? Jeg hopper fra 5 meter. Ja, men du hopper jo, så jeg har sånn spiker. Eller skating. Skater kan jeg. Det kan du ikke. Ja, hva faen er det de andre mine da? Jeg holder på å markere, så jeg holder meg inn på min strek. Så hvis du noen skal få make-up av Karline, så tar jeg deg på siden. Ja, men jeg må jo... Jeg tror du ikke skulle lage disse strikene og kjøle neste gang igjen, altså. Du tegner seg på øynene mitt. Hva i helse? Har du viskelær eller noe? Eller sånn, nei. Sånn pads, er det ikke dette? Satan, det er hardt du tegner deg. Du går inn og gjennom huden min. Herregud, jeg skal jo bli doktor. Jeg er så beint jeg tegner. Sånn. Vent, jeg har glemt det. Sånn, sånn. Good. Jeg tror jeg skal bare dreke de strekene. Jeg tror jeg angrer litt på det nå, folkens. Ok, denne skal jeg bruke. Kan jeg ta en ting? Jeg føler det. Nei, jeg lukter ingenting. Det ligger ikke med. Hvis du snakker om det, så ligger jeg merket det. Hvis du ikke snakker om det, så ligger jeg ikke merket det. Herregud, far meg. Hvordan greier du dette, egentlig? Kan du tatuere brynet min nesten, jo? Tatuere, de ser så mange at du ikke er sånn leire og skal lage en sånn hus i Afrika. Sånn, skjønner du hva jeg mener? Nei. Sånn leirehus. Leirehus? Ja, eller det er sånn egentlig, så tar de sånn blanding av leire og sånn... Ja. Jeg vet ikke, det er innføring av kuant, må jeg si. Denne, Anastasien her, var litt tørket også, der, sånn til info. Det er bedre å bruke en tørke, som sier. Synes du det? Mm. Jeg synes det var litt vanskelig, da. Mm. Det er mye enklere å sminke seg selv, vet du, fordi... Det er ikke så vanskelig å sminke andre ord, da. Det er jo det. Det er dritt vanskelig. Ok? Hva gjør vi etter bryn, da? Etter bryn, så tar vi en skye. Det er 3 skyepaletter. Jeg vet det. Jeg skal se deg som har mest kulest fargen her. Jeg vet ikke du godt hva jeg gjør. Hva da? Nå se. Kan du se det etterpå man har laget det? Den er så fint ut. Det er sånn øyne opp. Hvem sine øyne tror du det er? Men jeg er en uei. Er det en mann? Ja. Han tror jo bare dame etter meg, jo. Ok. Hva type look skal du lage? Jeg vet ikke. Kanskje litt sånn herre igjen. Jeg synes gulen var litt fin, jeg. Jeg bruker gulen, du. Men kom litt inn i mikro. Nå har jeg gul. Vent, ok. Da, men jeg vet ikke helt om jeg har lyst til å bruke den. En campy rød. Han skal skrive kai kai. Har du navn på det greiene? Kiki. Og den var veldig kul. Men, da bruker jeg... Pregnant Queen. Gravid i en dronning. Er ikke det det? Pageant Queen. Patient Queen. Jeg tror jeg har dysleksi. Ja, tror jeg også. Nå bruker jeg den gule. Nå tok du kanskje en litt stygg farge da. Hallo. Så det var blå øyes. Jeg tror du kan få lov til å kjenne hvordan det er å føle seg litt stygg av det. Fordi jeg tror du har litt godt av det, til å bli honest. Trenger ikke bare sånn... Føler meg fin, jeg. Jeg føler meg fin nå. Mhm. Ja, da har du farlig min god selvtillit, da. Hvis du føler deg fin, jeg har sminket deg. Føler meg alltid. Jeg tror jeg kunne blitt sånn klovnesminker, egentlig. Det kunne jeg hatt en god barange. Du har mye penger, da. Ja, jeg skal få et million av gangen. Tror du bare har den, Julie? Nå tipser du meg, jo. Nei, jeg bare spør deg. Jeg bare spør du. Oi, det er jo magnet på det greiene. Ja, det kjører du seg ut igjen. Ok, nå må jeg bare... Sånn. Takk til bordet mitt, du.
vaske det etterpå, vet du. Ok, men jeg vet ikke hva farge som passer til den da, men jeg kan jo ta svart da. Shady. Jeg synes det er som en bia i kveld, yep. Ja. Det var egentlig det. Så jeg går da på bensinstasjonen som sitter, ikke sant? Hva skal du lære da? Kjøper kaffe i en bolle da? Kakao, tenkte jeg. Åja, vi har jo kakao i huset. Ja. Hvorfor gidder du å lære da? På tullene, så går det ikke det å gjøre rik. Ja. Det der den ødler jo alt. Jeg skulle ikke ta det da. Sånn. Bare... Så kanskje vi skal ta fake vipper da? Så ikke eyeliner under du? Jo, jo. Eller... Da kommer det ikke en sånn Kleopatra etterpå henne, men ok. Hva skal du bruke det til? Det er aldri litt for... Ok. Oi, det er bare litt lite, så jeg vil si at det er på øynene dine. Kan du det? Nei, det kan... Nå bare... Nei, vi dropper det. Skal du droppe den blå eyelineren? Ja. Dra faen! Vet du hva? Nå må vi ikke sette en spray over. Nå? Ja. Nei. Det gjør vi ikke. For det skal jeg til slutt. Ok. Så nå skal jeg bruke... Sånn da. Er den brun, den vippen? Så? Han var litt grå. Brun-ish. Så den er ikke veldig vippen. Men du vet han sånn... Pinsett? Sånn, ja, oval pinsett. Ok, vi kan bruke den om det. Ovalpinsett? Jeg har kanskje ikke ovalpinsett. Jo, det er sånn der en sånn blong inn som går litt sånn buaktig. Nei, jeg bruker ikke det. Hva? For ny begynner det. Oi. Faen, fikk jeg det på henne. Ta det i dette, ja. Hvordan i helvete gjør du det? Hæ? Jeg skal ikke ødelegge. Tenk hvis jeg ikke stikker det gøy med pinsetten. Stakkars deg. Tror du ta den på, eller? Nei, jeg har ikke tatt den på. Helvete da, sånn. Vent, jeg er ikke ferdig. Hvordan gjør du dette til dette? Kan du fortelle meg etterpå? Sånn. Ok, neste. Jeg greier ikke. Neste. Ikke sikkert. Ok. Ok, neste. Jeg tror ikke om du liker meg når jeg var litt, altså. Sånn. Tror du igjen Daniel har stått opp med meg, eller hvis jeg hadde kommet til dette her? Jeg tror han hadde spurt hva som hadde skjedd med deg på veien, for å bli honest. Ok, nå er det tid for det kuleste som finnes, og det har jeg lært. Ingenting mer? Jo. Hva da? Vi har kjøpt en lipstick, og... Ok. Det er alltid knust der. Det var faktisk denne jeg hadde. Jeg vet det. Det var alle fargene. Alle fargene, ja. Ja. Ok. Jeg husker når du hadde sånn heftig eyeliner før. Om du er flink til å male og sånt, fordi jeg føler dette går litt under maling av det. Eller det er ikke sånn offensivt ment, men liksom... Sånn der, jeg synes det er fint når jenter sminker seg. Jeg synes det er sykt fint. Jeg synes folk blir fine med det. Jeg synes det er faktisk veldig bra at man har sminke. Hadde jeg vært like flink som dere andre mennesker som sminker, så hadde jeg sikkert gjort det selv også da, men... Du ser jo resultatet. Så... Det er jo liksom en gud. Jeg klør faen på over dere. Ja, kanskje man putter lim. Sånn. Bare det? Nei, litt som der. Litt der. Den streken der kan vi jo ikke ha. Eller var det kontor jeg skulle ha? Jeg har husket kontor. Det husker jeg. Så litt her, kanskje. Her sånn. Sånn bra. Sånn. Og så? Så ville jeg kanskje hatt en... Herregud, nå fikk jeg sånn... Ja, men du får ta litt. Bruker du lilla leppestift? Ja, vet du. Er du helt med deg da? Er det på sånn Halloween-party eller noe? Hæ? Den var kul. Skal jeg gjøre noe med leppen min, eller skal du bare... Hva skal jeg gjøre med leppen din? Skal jeg gjøre noe liksom selv? Skal jeg... Altså bare helt vanlig. Ja, sånn ja. Det er bare jeg som ikke har lepper, så ikke skal vi gjøre sånn. Fordi... Jeg har bare ikke stukket en sterkere farge. Bare for å fremheve de leppene dine litt. Kasslepper. Kasslepper, ja. Hvis du er kasslepper, hva er jeg da? Hæ? Innoverlepper? Altså... Gjør det sånn. Så tenkte jeg at vi skulle ta litt... Ja, hvor var den blei den av da? Jo, der er den settingsbrøyen. Da! Ok. Stå! Gjør det sånn. Bare se på tennene dine, gjør sånn. Åh, hva gjør jeg?
Nei, du trenger ikke det. Du får ha det i nå. Ja. Ok, dette er da resultatet til... Oi. Meg. Caroline Madsen. Ja. Jeffrey Star. Dette var det resultatet til Caroline. Dere kan skrive hva dere vil i resultatet, men jeg kjenner at jeg må få med det, så jeg må ta med det. Ja. Ah! Det ser ikke sånn noe reiver huden din, ja. Ja, dette er da resultatet til Caroline som dere kan se. Veldig nydeligt. Jeg tror ikke jeg kan si en ting, så helt... Ja, huden var helt grei hvis du hadde fikk alt det andre. Ok. Så hadde huden vært helt ok. Helt ok? Ja, litt mye. Og jeg hadde ikke tatt concealer først, men det smaker behag. Hva hadde du tatt hos da? Primer og så foundation. Hva er primer? Å, det er det der jeg litt tok på. Det som lukta... Du tok ikke på den. Jo, ikke. Men det som jeg synes lukta plastig. Ja. Men uansett at jeg får resultat til Karoline, jeg håper dere synes det var morsomt at du gjorde sminke meg. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Husk å trykke på subscribe og alt det der. Og så gjerne kom tips i hva annet jeg kan ta med meg på. Og litt sånn sånn det. Kanskje jeg kan spille det en gang. Eller nei, det har jeg gjort. Det har du gjort. Det har jeg gjort. Men det var sånn full glam om det. Da følte jeg at det egentlig ligner på deg. Nei, det gjorde jeg i hvert fall. Jeg gjorde jo det. Du gjorde jo ikke. Du sminket deg sånn, så du ville ha sminket deg selv. Nei, jeg har ikke sminket meg sånn. Nei. Uansett, dette var rett og slett det. Og så håper jeg dere litt i videoen. Og så snakkes vi i neste video. Bye!